Hei! I disse tider er det flere som sliter med sin mentale helse enn før. Det er forståelig. Jeg har følt på det selv. Jeg gikk til Medbay! Og i den anledning har jeg teamet opp med helsedirektoratet for å banke inn 8 pro-tips til hvordan du kan bevare din mentale helse i litt mer isolerte tider. Fordi alt er litt vanskeligere nå. Og jeg føler at det finnes noen ting som jeg vet får meg til å føle meg bedre, som kanskje kan få deg til å føle deg bedre også. Tips nummer 1. Den første tingen jeg vil gjøre er en 7-minute workout. Jeg sitter utrolig mye på PC-en hver dag for å lage disse tingene som jeg lager, og det føles skittig, ass, om jeg har sittet en hel dag uten å gjøre en dritt. Så det er ikke en fullverdig treningsøkt, men en 7-minute workout kan være en fin måte å få blodet til å bruse og endorfinene til å strømme. Og så ser det forbanna dumt ut også, så det er jo gøy. Oh my god! Det der har jeg ikke gjort siden tidlig korona. Når jeg sverget til å holde meg i form, selv om det var covid-19 på G. Og det sluttet jeg jo med veldig fort etter at jeg begynte med det, og nå merker jeg hvor mye jeg faktisk trenger det. Rent fysisk! Og jeg innser bare at sånn, det er jo den beste måten å starte hver eneste dag på. For når jeg står der og gjør de dumme fuckings øvelsene, så kommer jeg opp med noen ideer, ass. Kom på noen ting. Nå skal videre til neste punkt, som dreier seg ikke om trening, men på en annen måte føle sterke fysiske følelser for å glemme litt av grumse og det som kan være slitsomt å tenke på oppi her. Tips nummer 2. Jeg merker at for en fyr som sitter såpass mye inne som det jeg gjør, så er det bare det å komme seg utenfor leiligheten. Lettende på det mentale presset. Jeg hater liksom kaldt vann, men det her skal jo være sunt da, hvis nok. Jeg har 0% lyst til det her. Først for varmen. Jeg føler allerede på en varme på innsiden og en kulde på utsiden, fordi det er ikke noe varmt i dag. Tatueringen min forresten. Den er det ikke alle som vet at jeg har. Tatuering av bamsen min, Bye Bye, som jeg fikk da jeg ble født. Åh, jeg er dårlig på å komme ut i vannet på sommeren, skjønner du? 2000 years later. Ah, fuck it. Det var megadig det, ass. Og når du er så kald at nipplene dine kunne skjært glass, da har du ikke tid til å tenke på så mye annet. For å være helt ærlig, så overdøva vannets kulde, chiliens hete, inntil jeg kom inn i bastua. Fordi jeg er en pingle, så jeg er på et sted hvor det er en bastu rett tilgjengelig når man har hoppet ut i vannet. Der var det veldig vondt å puste. Fordi det var så sterkt. Immunimini. Men svært suksessfullt. Jeg føler meg zen. Og livet er bra. Tips nummer 3. Det å bake og lage mat skal visstnok være godt for ens mentale helse. I den ånd så akter jeg å bake boller. Deien begynner å ta form. Jeg tok utgangspunkt i alt for lite mel oppi. Når du baker, så burde jo en bolle eller to gå og svøpe ned i magen før den har blitt bolle. Der tenker jeg mer konsistensen vi er ute etter. Jeg legger den til heving, den er sikkert ikke perfekt, men det er ikke jeg heller, så hvorfor skal bolledeien min være det? Ok, skal vi se hvordan den er hevet da. Så ikke hevet ut i det hele tatt. Spør du meg? Men la oss prøve å rulle de ut. Da har vi det. Det er noen imponerende størrelser. Jeg kunne aldri stilt opp mot noe sånt nå. La oss ta en titt. Å, det ser bra ut! Noen av ballene falt jeg på noen av dem, men dette gleder jeg meg til å smake på.
en enslig testikkel. Au. Jeg kan egentlig ikke smake så veldig mye per nå, fordi det er bare mest av alt veldig varmt, men det føles veldig deilig å ha laget disse penisene. Tips nummer 4. Yo, man! Hello! Jeg har opplevd noe som jeg bare vil lufte med deg, fordi det plager meg, og du er min venn, og det er viktig å snakke med vennene sine om hva som plager en. Så nå skal jeg gjøre det med deg. Okay. Jeg har vært på et sted med en bastu på en flåte ute i vannet og badet i iskaldt vann i dag. Jeg kommer inn i guttegarderoben med våt bokser. Det sitter to kvinner i bastua. Jeg skreller av meg bokseren før jeg legger merke til dette. Døra inn til den bastua er laget av glass. Jeg ser at de ser min penis, eller skal jeg si det som var igjen av min penis per dag. Og det her er forbanna hovent, liksom. Men min panikk er basert på at jeg frykter at de i tillegg også kjente meg igjen. Men sto du med snillam til, eller med arsle til? Eller var det i profil? Det var profil. Ja. Så det så ut som et lite sånn undulatnebb, på en måte. Kanskje de går nå rundt og sier sånn, herregud, jeg så Jonas Lihaug. Han har den minste pikken. Jeg kan godt være langt under gjennomsnittlig, men jeg har egentlig ikke mikropenis, så nå er jeg redd for at folk skal tro jeg har det, da. Men har du sjekket jodel i Tromsø? Det kan være at det ligger noe om det der, da. Ja, men det her hjelper jeg. Jeg ringer deg jo, fordi vi skal få hjelp, Henrik, så hjelp meg. Ja, men dette er jo fint. Du er jo i en sivilstand nå, hvor det er helt greit at folk tenker at du har en mikropenis. Og så er det jo, tenker jeg jo også, at det kanskje er et sympatisk trekk. Ja. Når man på en måte har utelukket platoniske forhold med det andre kjønn, at de tenker at her er det en fyr som sikker en halv centimeter over ekvator, vi må ha godt vare på han. Det kan være en ganske fin ting, kan jeg se for meg, at folk tror at du har mikropenis. Ja, vet du hva? Det var fint. Det synes jeg var en god konklusjon, og du fikk meg virkelig på sporet av hvor bra det kan være at de tror jeg potensielt har mikropenis. Men vet du hva, Henrik? Jeg tror faktisk det er dette man har venner for. Synes det var ubehagelig av meg som en venn av deg å dele dette med deg? Nei, dette er hyggelig. Jeg føler ikke at du har grepet deg på meg historiemessig. Tips nummer 5. Gaming løser kanskje ingen problemer, men det er noe veldig deilig med å bare ta en god runde høyintensitetsgaming med brosa. Så derfor er det med på denne lista, selv om det ikke kurerer depresjon. It brings me to that zen zone. Spesielt når jeg spiller Zenyatta. Hvilken rank er det da? Jeg ble akkurat master. Hva ler du? Hva ler du av? Du er ikke master. Nei, jeg er ikke. Ei, Anna! Ei, Gud! Nei, jeg spruter jo bare det på. Ja, vi er litt tett på, så blir det mye... Det er siste pushet. Men vent, samle opp, fordi... Nå ligger... Ja. Tips nummer 6. Inne på ung.no/chat så finnes det en chat for stort sett hvilket som helst type problem du har. Akkurat nå for øyeblikket så går det veldig bra med meg. Jeg er utrolig takknemlig for det. Men Gud bedre, jeg skulle ønske jeg visste om disse chattene da jeg gikk på videregående og ikke kunne få benen! Dette er en historie jeg har fortalt om flere ganger andre steder, men jeg skal fortelle litt om den nå. Om dere har lyst på detaljer, så kan dere jo lese hva jeg skriver i chatten med denne personen på Sex og Samfunn sin chat. Fordi, ja, jeg spilte litt skuespill. Jeg gikk inn i rollen som 18 år gamle Jonas og snakket med Sex og Samfunn-chatten om det som plaget meg. Da. Enkelt og greit så led jeg av det som er veldig vanlig og som heter prestasjonsangst. Jeg var en fyr som var ganske sent utviklet, og som et resultat av det så hadde jeg veldig mye redsel tilknyttet sex og samkvem. Så når det kom til støkket, selv om det ikke var noe fysisk galt med meg, selv om alle hormonnivåene var normale, så klarte ikke jeg opprettholde benen med de jeg var med av det motsatte kjønn i senga. Det er vondt, og jeg er 100% sikker på at noen av dere som ser på den videoen her nå sliter med akkurat det samme, fordi det er utrolig vanlig blant
unge menn. Jeg visste ikke at det fantes noen chattemuligheter for meg. Jeg turte ikke snakke med vennene mine om det. Jeg turte i hvert fall ikke å snakke med mine forsøksvis seksuelle partnere om det. Så jeg visste ikke hvem andre jeg skulle snakke med enn mammaen. Og jeg er egentlig veldig takknemlig for at jeg tok det opp med mammaen min. Jeg tenkte det skulle være kjempeflaut, men hun dealet med det som en champion. Og ja, mamma har nå et forhold hvor det er lov å snakke om absolutt alt. Det er veldig deilig. Men jeg tror at jeg hadde benyttet meg av en av disse chattene hvis jeg hadde visst om at de fantes. Fordi det er jo litt vondt å si til mammaen sin, jeg vet det her er rart å høre fra den 18 år gamle sønnen sin, men jeg klarer ikke pule mamma. Men jeg dro til seksolog, jeg lærte alle disse tingene som det blir snakket om her i chatten nå, og jeg råder virkelig dere som ser på denne videoen, har dere et problem, stort som lite, snakk med chattene på ung.no/chat, fordi det er flinke folk som virkelig vil hjelpe deg. Det var det for seriøst, Jørne! Ekstra punkt. Lol. Åh, fy fader, Lilla. Klokka er nå 7:15, og jeg har fått beskjed om at 7:45 så ringer Bent. Høye meg! Jeg vet ikke helt hva som skjedde der, men helsedirektoratet har i hvert fall ordnet det sånn at Bent Høie kommer til å ringe meg, så jeg må finne på noe å si til han. Vi har fått mye råd fra myndighetene de siste månedene om korona og alt det der, så kanskje vi kan få noe råd fra myndighetene om hvordan man bevarer sin egen helse. Hvordan bevarer Bent Høie sin egen helse? Hva er favorittfargen hans? Kan jeg si rødt? Nå ringer han. Hallo! Hallo! Hallo, det er Bent her. Hei, det er Bent. Det jeg lurte på var om du har noe tips, eller om det er noe spesielt du gjør for å deale med en litt sånn annerledes hverdag, som på privaten, da. Det er jo mye jobb for meg for tiden, men det som jeg prøver for å koble av og kjappe, er å gjøre noe helt annet. Gå en tur, eller hjemme i Stavanger, så har vi en hage som jeg denne våren og sommeren har gjort mye i. Rett og slett å bare gjøre noe helt praktisk. Er det noe spesielt du savner med liksom tiden før alt dette? Det at en liksom kan være sammen med mange venner samtidig og sånt, så savner jeg også det å klemme på folk. Jeg er en klemmer, så jeg klemmer vanligvis på ganske mange. Det har jeg jo ikke fått gjort nå, da. Ja, det er jeg helt enig. Helt på tampen, så jeg har bare en sånn generell tanke, fordi jeg snakker jo aldri med politikere, men jeg har en slags idé om at det hadde vært gøy å få vite et par litt mer personlige ting om politikere, som vi får vite så veldig mye sånn politisk. Ja, favoritt, det er litt sånn der skoledagbok det her da. Favorittfargen din, har du en favorittfarge? Ja, det tror jeg er helt åpenbart, det må være blå. Ja, det var et lite luretrykk, så jeg skulle se om jeg kunne få deg til å si rødt eller noe. Ok, men det er kjempekult. Og så er det ett spørsmål jeg synes det er kjempegøy å få stilt hver eneste gang jeg har mulighet til å snakke med en politiker. Hva ville du jobbet med om du ikke var politiker? Det er veldig vanskelig, men jeg tok jo min utdannelse som i hotell, så sannsynligvis så hadde jeg jobbet med noe litt forbi reiseliv. Det er gøy å høre. Det var egentlig alt jeg hadde, ass. Tusen hjertelig takk for at du kunne ta en prat. Kjempefint. Ha en fin dag, da. Ha en fin dag. Ha det bra. Ha det. Trivelig var det. Det var det. Prøv gjerne alle tipsene jeg kom med i denne videoen, og skriv i kommentarfeltet hvordan det fungerte for deg. Hvis noe plager deg, ung.no/chat, snakk med vennene dine, spør om de har det bra, få Bent Høie til å ringe deg. Og så vil jeg bare si tusen takk til helsedirektoratet som ville ha meg med på laget. Bye!